I dette tipset skal du få se hvordan du aktiverer den nye kalendervisningen i Teams. Microsoft lover med denne oppdateringen at du får en raskere og bedre opplevelse når du bruker kalenderen din i Teams. Så ikke gå glipp av denne, følg med! Hei og velkommen til et nytt fredagstips. I dette tipset skal du få se hvordan du kan aktivere og teste den nye kalenderen i Teams. Microsoft har nemlig oppdatert Teams-kalenderen slik at den skal ligne mer på kalenderen du bruker i Outlook. Ja, du skal få den samme enkle brukeropplevelsen på tvers av programmene. Og kalenderen den skal være mer responsiv og mer brukervennlig. Og det tror jeg faktisk Microsoft har lykkes med. Som alltid er det enkelt å få til selv, bare se her. Du kan begynne med å åpne opp Teams i kalendervisningen slik som dette. Her øverst til høyre skal du nå finne dette valget med ny kalender. Men før vi aktiverer den nye kalenderen, så ta deg gjerne noen sekunder til å abonnere på YouTube-kanalen vår. Her får du ferske nyheter og tips hver eneste uke. Etter aktiveringen ser Teams slik ut. Dersom korttidshukommelsen din ikke er helt 100%, så kan vi ta en kikk på den gamle kalenderen som så slik ut. Ja, ser du forskjellen? La oss hente frem den nye versjonen igjen. Stilig, ikke sant? Har du et godt øye, så kjenner du kanskje igjen den nye Teams-kalenderen fra et annet sted. Den ligner nemlig veldig på kalenderen som du kjenner fra Outlook. Her er Outlook. Og her er den nye Teams-kalenderen. Ganske like, ikke sant? Dette er helt bevisst fra Microsoft som ønsker å gjøre kalenderopplevelsen mer unisont mellom Outlook og Teams. La oss legge inn en avtale og se hvordan det fungerer. Klikk her på nytt arrangement oppe til høyre på menyen. Nå vil du få frem den nye kalenderoppføringen i Teams. Vel, ny og ny. Dersom vi tar frem den samme kalenderoppføringen i Outlook, vil du se at de er nesten prikk like. Her har jeg lagt til Outlook med Teams i bakgrunnen, bare for å vise hvor like de faktisk er. Du får altså den samme brukeropplevelsen og måten å lage avtaler og oppføringer på i begge programmene. Det skal gjøre det enklere for brukeren, mener Microsoft. Og her er jeg jammen enig. Bravo, Microsoft! Jeg synes også at den nye kalenderen oppleves raskere og mer responsiv enn den gamle. Den reagerer rett og slett kjappere og er enklere å bruke. Dersom du er litt konservativ og synes at denne kalenderen, ja, det er noe nytmåtens tull, ja, da er du heldig. For det er foreløpig enkelt å gå tilbake til den gamle kalenderen igjen. Alt du trenger å gjøre er å hake denne av igjen, så er du tilbake til det kjente og kjære. Smart, ikke sant? Det var alt vi hadde for i dag. Takk for at du så på. Likte du tipset og vil se flere tips fra oss, abonner gjerne på YouTube-kanalen vår. Eller følg bloggen vår, vi kommer med ferske nyheter og tips hver eneste uke. Vi ses i en annen video.